og ta hjertelig imot Tasta skolekorps. Tasta skolekorps her fra Rogaland og også her fra Stavanger. De et korps som har vært med I NM I alle år, han har sagt. De har vært med siden det begynte og har holdt seg godt oppe nivåmessig. De skal I dag spille et stykke som heter Labor and Love av Percy Fletcher. Og dette stykket Det det første store originalskrevne verk for brassband. Og hvorfor har de valgt dette da? Jo, for vet dere hva? Det flotte stykket skrevet I 1913. Og rask hoderegning vil si at det 100-årsjubileum I år. Og så passer det godt til besetningen til Tasta. Når det gjelder dette stykket, så... Labor and Love, så handler det om en mann som litt sånn deppa og neffor og lei og har liksom ikke noe arbeidslyst og han har vondt for å motivere seg for å gå på jobb. Så det merker vi I begynnelsen, eller I første delen av stykket, at det tungsinn. Men så, skjønner dere, så har han en kone. Og hun konen, hun prater med henne og bakker henne opp og motiverer henne sånn at han får livsgnisten og jobbelysten tilbake. Og så hører vi mot slutten at han har blitt så glad I å gå på jobb og ja, den gamle han igjen. Dette stykket ble, da det ble skrevet, så var det ikke lov å ha med slagverk I konkurranser. Tenk det, dere. Og da har Tasta skolekorps, de har nå rett og slett gjort som for 100 år siden. De spiller stykket uten slagverk. Som en hyllest til brassbandbevegelsen og dens mange pionerer. Da får man sette seg tilbake og tenke på denne mannen, så skal dere nok merke skifte I humøret I løpet av dette stykket. Dommerne klare etter en god pause, eller en liten pause. Korpset klart. Lykke til til Tasta skolekorps og dirigenten Morten Øvrebekk.
Tusen takk til Tasta skolekorps. Ja, nå står jeg her med Ingrid og Henrik fra Tasta skolemusikklag. Og hvordan dere fornøyd med framførelsen deres, eller? Ja, med det. Det var jo en del eller noen ting som som kunne gått litt bedre, men alt i alt så vi fornøyde. Og du, Henrik? Ja, jeg synes det samme. Det en del små ting, men altså, jeg tror ikke KOPS kunne gjort det så veldig mye bedre. Og så så jeg og hørte at dere spilte uten slagverk. Og hvordan det å spille et sånt stort stykke helt uten slagverk? Det litt rart, og mange vil nok si at det noe som mangler. Men siden vi synes det passet ganske godt i dette stykket, og vi har hatt litt mangel på slagverk de siste årene, så tenkte vi at det var løsningen for oss. Det var lurt. De fleste skolekorpsene de jo fra Hordaland, mens dere jo et førstedivisjonskorps her fra Rogaland. Og hvordan korpsmiljøet og skolekorpsmiljøet her i Rogaland? Det veldig bra. Altså, ja, det mange skolekorps som rundt er veldig dårlig, hva heter det? Det ikke så mange som kommer frem. Ja, rekrutteringer. Ja. Men altså, vi har jo et veldig godt elitekorps, Stavanger Brassband, og det er det alle prøver å komme nå, så ellers er det bra. Er du også med i noe korps, eller? Nei, jeg er ikke med i noen voksen korps nå, men til neste år så skal jeg være med Gjellaren til Sydis. Det blir gøy. Tusen takk for at jeg fikk snakke med dere. Lykke til med resultatene. Da rigges det til for CB skolemusikklag, som er neste korps. Og dere må følge oss på Facebook og Twitter, der hashtaggen er NM skolekorps.